Så da det klart for galoppfest fra Bro Park med V75 Grand Slam. Over 4,4 millioner kroner ekstra ligger det i syverpotten. Men først og fremst, Morten, så vel dette en sportslig, veldig stor dag. Dette den største galoppdagen i Sverige, og det kommer storløp på rekke og rad, og alle firbente med noe kvalitet de ute og går denne dagen. Mm. V75-spill, hvordan skal vi komme oss gjennom dette? Vi pleier å snakke om at V65 vanskelig nok. Ja, og i Stockholm det ofte slik der også at vi får noen store premier, men denne løpsdagen har pleid å være mer lettløst, fordi i disse løpene så det eliteløpene så det ofte oftere at favorittene vinner. Det få handicapløp. Det egentlig forklaringen. Mm. Så jeg tror det løsbart. Ja, og med 4,4 millioner kroner ekstra i syvepotten så må vi prøve litt i hvert fall. Det må vi gjøre, vet du. Ja, og da skal helst nummer 8 Lord of Trouble vinne den andre avdelingen. Hvorfor tror du det kan skje? Lord of Trouble har hatt en pause og kom ut etter pause nå for ikke så lenge siden. Vi hadde Are Hylmo i ruta den dagen og han sa at hesten skulle matches mot dette løpet. Og trengte et løp under vesten, gjorde en grei innsats den dagen. Han har vunnet på Bro Park før i år, og ikke nevnt noe sted. Det en spennende hest som du i hvert fall må ha på bogen. Mm, bra, vi går videre til V75-3. Her kommer derbyvinneren vår ut, High as a Kite. Men du har mer tro på 7 Seaside Song her, Morten. Ja, og de to har møtt hverandre før, og da var High as a Kite best. Det var på Øvrevål i Hoppenes 1000 Guinness i sommer. Men Seaside Song har vært helt formidabel på Bro Park. High as a Kite har nå vært ute og gått et knalltøft derbyløp. Seaside Song har vilt seg litt. Jeg tror at Seaside Song med hjemmebane revansjerer nederlaget fra Øvrevoll og slår både High as a Kite og de eldre hoppene, for det er første gang High as a Kite med og møter de eldre hoppene. Seaside Song har slått veldig godt fra seg mot disse fra tidligere i sommer. Hvordan setter du High as a Kite inn i løpet? Hun helt sikkert blant de fire, men jeg tror egentlig distansen på 1600 egentlig litt for kort for henne, og det må tære på når hun har hatt den harde sesongen hun har. Ja, ok. Så har vi Sveriges største sprintløp i V75-5, og her mener du at vi kan komme igjennom på to hester? Ja, jeg tror vi kan prøve oss med to Lands End, som har vært en åpenbaring i Sverige i år, av fire starter, fire seire. En av dem har vært på gress, tre andre på sand. Han kanongod, men han møter Captain America med sin ekstreme avslutning. Og de to på bongen, det tror jeg skal holde. Her går også Tinnitus, 8 Tinnitus, som slo Captain America i en voldsom finish på Øvrevoll på derbydagen. Men Tinnitus var heldig med godt valgt innerspor med Per Anders Gråberg. Jeg tror ikke han slår Captain America denne gangen. Ok, men det tredje hesten i løpet? Det mener jeg der. Ja. Greit, så det Stockholm Cup. Her venter det 800 000 kroner til vinneren, og de tror du at nummer 3 Hurricane Red stikker av med? Ja, jeg gjør det. Eliten blitt tynn, og det hender Hurricane Red blir slått, men på 2-4. Han møter Aiskapada, som vår aller beste hoppe. Hun skal prøve seg mot hingstene. Vanligvis gjør hun ikke det, men nå skal hun opp til eksamen. Men Hurricane Red, og jeg snakket med treneren i går, og hesten i kanonorden. Vant Stockholm store pris i våres, og la alle på rygg med letthet den gangen, så når han i orden, så det ingen som slår. Mm, bra, da har vi en banker til der, og så det spillestopp klokken 15.15, og alle løpene, de ser du her på Rikstoto direkte.